Vi får ta verdensmesteren. Peter Northug, på med gulljakka. Gratulerer! Takk for det. Nå må du fortelle kongeriket hvordan det er å bli verdensmester på hjemmebane. Nei, det... Jeg tror ikke du kan få oppleve noe bedre. Det har vært den store drømmen nå i flere år, egentlig, når man har vist at VM skal være i Oslo. Og, ja, det føles fantastisk å stå her i dag og lykte, så... I dag så var det utrolig artig å gå med igjen fantastisk publikum som hjelper oss, og ja, et veldig offensivt norsk lag med Sjur som er offensiv på første på skøytinga, Martin på klassisken og Tord som egentlig gjør en kjempejobb som meg, som får meg på ryggen på halve og får meg en god posisjon før siste runden. Og når jeg ser på konkurrentene på siste runden, så føler jeg at jeg har et litt sånn overtak, og det er god følelse. Fortell om, skal vi si, den siste kilometeren. Ja, jeg var egentlig glad at det var hender som var på siden av meg. Jeg hadde, skal jeg være helt ærlig, så har jeg lugget og irritert meg litt over det som skjedde i sprinten, for jeg vet at jeg kunne vært mer offensiv i siste bakken enn det jeg også. Men i dag fikk jeg min revansj, og jeg ville vise på baksiden at jeg hadde et gir til, og jeg snudde meg ikke, men jeg så at jeg fikk, at folk var sliten, at jeg fikk en del meter før oppløpet. Da tenkte du på at nå skal jeg søle meg ta revansje på Hellner i det dere lå nesten side om side her? Helt klart, det var... Jeg kjente, det var nok den duellen de fleste kom hit i dag for å se, så det er jo bra at Hellner er med i toppen her, og det gjør at det blir ekstra fight, og... Ja, det er liksom fantastisk å være først. Petter, bare i forhold til forventningspresset som har vært på deg, nå har du dette ene gullet som du har drømt om i boks. Hva betyr det for fortsettelsen nå? Jeg har fått en fantastisk start. Jeg har aldri fått en så bra start på mesterskap med sølv og gull. Det er litt sånn... Jeg var mer overrasket av sølv på sprinten enn i dag, men ja, nå får jeg senka skuldrene, og jeg tror for, med tanke på fortsettelsen, så tror jeg det bare er bra. Gratulerer med dagen. Nyt det som er igjen av den, Petter. Takk for det.